får mer regn, og at det blir jevnt sånn som det blir nå med mye nedbør. Så vi er på topp. Hvorfor er det bra? Nei, fordi vi i Bergen her, østlendingene kommer her og kjører, så klarer de på tørt å kjøre veldig bra. Men når vi får noe på litt regn, så ser vi har litt fordel med det. Hvordan ligger du an? Jeg ligger på andre plass nå, og det regner, og jeg liker regn, så ja, jeg tror det skal gå bra. Det er glatt, for jeg rester av driftegummi, så gjør det litt spesielt. Så alle førerne måtte ha vært ute og sparket litt på asfalten på Kjennak feste. Og en del av de har funnet ut hvor bilgummien ligger, og så kjører de utenom den. Så da går det ganske fort. Jeg håper at det fortsatt er vått og ikke blir tørt, siden jeg kjører fortere på vått enn på tørt. Nei, det går overraskende bra, egentlig. Nei, normalt så bruker jeg å ligge ganske langt bak i feltet, men siden det er på hjemmebane, så går det faktisk ganske bra. Jeg er på syvende foreløpig. Så vi får nå bare håpe at jeg ikke kjører ut. Så, men generelt går det ganske bra. Foran meg, og så kjørte jeg forbi han, så tok det litt tid, og da tok han meg igjen og kjørte forbi han, og så var vi ferdig, så fikk jeg andre plass.